President, da kan jeg godt si at jeg er stolt over å være en opposisjon som hver dag sørger for at regjeringen prøver å holde alle de enighetspunktene som vi er enige om i stortingsmelding 37, sånn at det er et bredt politisk flertall som står bak. Representanten Chaudhry, han stjal egentlig poenget mitt innledningsvis om New York. Jeg husker også veldig godt hvordan han sa at vi hadde ingenting å lære. Det sier jo litt om at vi har lykkes med ganske mye i norsk kriminalomsorg. Samtidig så må man jo trekke fra litt for kjentfolk med tanke på at USA er jo et system hvor man har mye på delstatsnivå, og at vi kan også la oss inspirere en god del programmer som fungerer i amerikansk politikk i noen delstater, sånn at det er nok ikke så svart-hvitt som det ble presentert på i det møtet som representanten hørte på samme måte som oss andre. Jeg synes interpellanten på en veldig god måte har redegjort for den brede enigheten og forståelsen som vi har i norsk og nordisk politikk, også på dette feltet. Tross stor medieoppmerksomhet så er vi enige om grunnprinsippene for kriminalomsorgen. Men jeg har et par kommentarer til det gode innlegget fra interpellanten. Når det gjelder tilbakefall, så bør vi også gå litt bak den statistikken, fordi går man nøyere inn, så ser man jo det at vi har en annen statistikkføring har hatt når det gjelder trafikkriminalitet, enn man for eksempel har i Sverige. Og siden det også er målt over en 2-årsperiode, som det gjelder for eksempel sedelighetsforbrytelser, hvor det er større avstand mellom gjerningene, så ser jo tallene bak der at det kan være større prosentvis tilbakefall på sedelighet, også grove voldsforbrytelser. Sånn at når vi skryter av tallene, så skal vi gjøre det, men også ta de forbeholdene at det er viktig å bruke de også edruelig, sånn at ikke vi tror at vi er bedre enn det vi er når det gjelder tilbakefall for all type kriminalitet, ikke minst den groveste volden og sedelighetskriminaliteten vi ser. Høyre er spent på kapasitetsplanen. Spørsmålet for Høyre er hvordan Stortinget helt konkret skal involveres i behandlingen av den, fordi der må det jo nødvendigvis bli lagt noen klare føringer for mange år fremover. Vi må prioritere mellom ulike prosjekter, og vi må ha en klar formening om hva trendene kommer til å bli, ikke bare 1 eller 2 år frem, men mange år frem. Så jeg håper statsråden kan redegjøre for hvordan Stortinget skal bli involvert, for jeg tror det er fornuftig at Stortinget blir involvert, ikke som et sammenpåstrøingsorgan, men som en sparringspartner på kapasitetsplanen. Det leder over til mitt neste poeng, at fagutdannede slutter. Kriminalomsorgens yrkesforbund har ganske grelle statistikker som viser at det er svært mange som jobber veldig kort tid i kriminalomsorgen og begynner i helt andre yrker. Vi er nødt til å ha en tanke om hvordan vi skal beholde flere av de fagutdannede, for vi har heller ikke hverken personmessig eller samfunnsmessig råd til at vi lar såpass godt kompetent personale bare kun jobbe i kort tid med det de er utdannet til. Vi ønsker mer forskning på kriminalomsorgen, for det er veldig mye preget av synsing, hva fungerer ikke, og selv om ikke jeg skal instruere Riksrevisjonen til å foreta en liten gjennomgang, så hadde det nok vært greit om vi snart fikk noen riksrevisjonsrapporter på hva som skjer og ikke skjer når det gjelder pengebruk også i kriminalomsorgen. For det vel av programmer og tiltak som gjennomføres, skjer ikke alltid etter en helt klar tanke, melder en god del ansatte og også organisasjonene i kriminalomsorgen. Det ble vist til at enkelte partier har vært skeptiske til bruk av elektronisk kontroll. Det stemmer. Høyre har vært skeptiske og ønsket at det reserveres for ungdom, men med de utfordringene vi har på kapasitetssiden nå, og ikke minst erkjennelsen av at flere har gode resultater med det, og det er definitivt ikke noe kjære mor å gå rundt med den og følges opp den på leggen, og følges opp på den måten det gjør, så er Høyre åpne for å vurdere økt bruk av EK. Men samtidig er det nødt til å stille spørsmål i statistikken der også på tilbakefall, for hvem er det som er blitt plukket ut i utgangspunktet til å få EK? Er det folk som er ressurssterke, eller er det kanskje folk som ikke var fullt så ressurssterke, sånn at vi ser på statistikken der? Verp har nevnt utenlandske kriminelle. Vi ønsker at man bruker EØS-midler til også å kjøpe kapasitet i utlandet, ikke bare innhold i soning, og håper at vi snart kan få en klargjøring av hvor regjeringen står i det spørsmålet. Helt til slutt, likestilling. Ja, det er utrolig viktig det Ljunggren tar opp når det gjelder kvinner og menn i fengsler, men da er det grunn til å huske på at ikke alle kvinner, ikke alle menn er heterofile. Noen er lesbiske eller homofile.
Det ikke sånn at det bare kvinner som ofre og utsettes for overgrep eller ting i fengsel eller før de kom der. At man husker på også det når man snakker om de utsatte som trenger andre soningstilbud for å slippe traumatiske opplevelser.